setteko. Det var en vision de hadde, og takk for alt som er gjort. Du skal ikke stå med lua i hånden, du skal ikke måtte komme til ko. Reiser det sakte fra krakken, det ingen som bryr seg om deg. Det ikke rare takken, men du prøvde å få det til. Du som satt nederst ved bordet, hei, er du på krakken, står tom. Nå er du ikke en gang i huset, men ingen bryr seg. Hjelpt henne